sammen, jeg tror vi kommer til en ny video. Jeg spiller Subnautica. Det vi gjør i denne videoen er å vise dere, altså da, litt rundt i base 1, base 2, og i ubåten min, og også Fatman. Så er det kitten min. Ja, det er det. Men da er vi jo her inne på basen nummer 1. Her er det arbeidsrom 2. Ja, det er sånn annet å lukke dørene. Her har vi jo da, her har vi en maskin. Jeg har ikke lært meg helt hvordan vi brukte det. Vi har lært meg under der, det er vannflaskautomat. Akkurat nå har jeg dørt på mannen sin, jeg føler at det er mer etter å løpe rundt. Og der ser jeg at laderen er oppe i hjørnet her, det betyr at jeg får et oppdrag. Så da tenker jeg gjør det etter jeg har vist dere litt rundt. Jeg bare tar den laderen når jeg kommer til soverommet. Så kan jeg heller gjøre oppdraget etter jeg har vist dere rundt her. Så her har vi jo også en maskin jeg nå ikke har lagt meg her, men vannmaskiner. Og så er jeg sånn oppdateringsgreier her. Sånn. Så er vi jo her. This is Avery Quinn, trading ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over. Nothing but vacuum. These Altera ships. They run low on engine grease, send an SOS. You offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. You still need our assistance. Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Altera. See what the long-range hands pick up in the meantime. Jeg kan ikke skjønne en til stavet det gjelder, men fikk jeg ikke opp da? Nei, var det bra da. Men at jeg skal ha fondet på radio nå, når jeg åpner. Nei. Det er ikke. Ok. Da går vi opp i C-mode. En tid heter Havsmål der, men så er ikke den lenger. Jeg skal opp med Turelentes. Med Turelentes, så forsøker jeg ikke den lenger. Jeg har en robot her, så den kjører på å bruke. Nå har jeg lært meg hvordan den styrer, og til og med oppdrag på lufta med de, så jeg bruker ikke den her, men jeg bruker den på plass nummer 2. Så jeg har en robot der borte, så jeg skal huske på plass nummer 2 her, som er ProShoot. Da tror jeg den her skal hette noe annet enn her. Nei, ProShoot, ja altså. Men jeg stikker opp gruppa, så skal jeg vise dere Fatman.
raketten, men jeg skal bruke den for å runde spillet. Det er sånn det er og sånt da. Men jeg vil bare si en ting her. Dere, på sånn som den her, også den nubåten, den har jeg ikke fått noen navn enda, men sånn som den her. Den kan dere gi navn på, jeg kaller den Fatman. Men skriv i kommentarfeltet om dere vil at den her skal hete noe annet enn Fatman da. Så kan dere skrive hva den vil hete et nummer. Nå fikk jeg radiooppgave igjen, greit, da skal jeg hente den igjen. Bare ferdig her. Så gis dere rundt her. Så har vi jo lager om alle de dørene rundt. Her er jo lager, jeg gir ikke å vise dere det. Jeg bare sier at det er lager om deg, så vi bare vet om hva det er jæskla lenge. Denne her skulle egentlig bare være en sånn kjapp video. Du kan nemlig ikke gjøre en oppgave som liksom ikke innbryr for deg her. Her kommer jeg til å sitte under oppskytning. Ikke sant? Hei. Men da, jeg gidder ikke å gjøre det min. Stopper du på å hoppe ned. Aurora, this is Sunbeam again. We just picked up a massive debris field at your location. I didn't know how bad. Ikke noe at jeg skjønner noe av det du sier, men jeg hører på for dem. We're now en route to your location. We're gonna bring you home. Sunbeam out. What else can I say? The only time I parked a rig this big on a rock that small was in VR. And I blew it. It's a bad option, all right, but so are all the others. Det alt at de var på plate. Men ikke minst, jeg har en kniv. Jeg har ikke visst en kule kniv, men... Det ser ut som den brenner, men jeg tror ikke det. Er det? Jeg tror det er bare noe... Jeg aner ikke hva det er, noe sånn der... Jeg skjønner ikke hva det er, liksom. Det er noen som gjør mer skade, og så ser det ut som ild og sånt, men... Det slukner ikke når man er i vann. Altså, jeg skal bare vise seg hva den her er, tror jeg. Avgjør. Det er fordi jeg har skutt inne. Det gjør ikke noe, for den fungerer bare på fisker. Og fisker er ikke det. Fordi, vi har bare senket farten sånn. Her var det noen dyr jeg kunne scanne også. Da gjør jeg bare det, men så... Ja. Har jeg scannet sånne dyr der før? Nei. Jeg bruker det var enda ting til. Jeg har ikke scannet en dyr. Din vårt, den tror jeg. Det er også de med hovedskin til Subnautica. Den vi heter hun. Du ser, det er hoved. Det er Subnautica. Og det er ikke første gang noen sånne. Det er hennes. Hun kjørte på... Ja. Rakettplattformen. Det hadde jeg med sin, men... Fikk så det... Blir ikke overlagt, da. Det ser jeg ikke. Jeg tenker å holde den her. Nei, så satt jeg ute i! Fader! Nå får jeg gå opp igjen. Nå må jeg sette oss ned i. Så skal vi ta den der. Vi går den der.
pause nummer to. Nå skal jeg være snill og grei og vise dere, for man kan søke på form nummer 1 og 2, men jeg kan søke på nummer 3. Da ser det noe dramatisk ut. Nå skal jeg være grei og vise dere hva det er, men da må jeg nødt til å ha en brannslukningsapparat. Da skjønner dere sikkert hvorfor. Nå må vi begynne å brenne. Da skjønner dere sikkert hvis jeg forstår engelsk, noen av dere som ser på, at hva maten sier. Da er det, nei, det er lurt at dere har oppått da. Precis. Og de her synes jeg begynner å brenne her inne. Greit. Har jeg brannsugningsapparat inni meg? Det er han, det er noe. Burde jeg mått den litt i venn? Jo, 100. Steinreierplassen, som jeg kaller det. Så setter jeg den på. Jeg kan se hva noen må ha hatt. Attic flank emerges from faint body, vessel cavity, excessive noise. Brenner. Det kommer jo for varme, det skal jeg si. Fire. Extinguished. Air scrubbers initiated. Så derfor et tips. Alle kjører i speed nummer 100. Nei, 100, sier jeg. Det blir noe med 3. Jeg heter Snow. Jeg heter Stanley. Og jeg har bare snakket der. Vi går ned. Engine powering down. Ok, jeg må bort på noe vel. Engine powering up. Jeg skal parkere ned på åkene. Jeg passer på mye mye på hva som det skal her. Engine powering down. Sånn. Ut her. Solnedgang, det er ikke lenge. Det er nok noe smart. Så det betyr at dette har vist rundt hele huset mitt som sol. Her da, her har du... Hva, sånn.
Går det an å fylle på den her med fuel? Det skal jeg finne ut av nå. Som sagt. Nå her er jeg bare rommet. Og hva er det her? Det kommer nye ting her også. Prøv at jeg kan oppe en måte. Nå tester jeg bare. Jeg forteller deg, nå skal bare rytte mitt i herrenskapet. Ikke bra. Den her. Jeg vet ikke hva den gjør, men det finner jeg sikkert ut en senere. Jeg vet at det går an å bygge en bete sånn her. På en andre menn enn jeg. Hva gjør jeg? Hva mener jeg ser det hele tiden? Det er på ledningspistol, det er vel skjult. Det tror jeg hvis jeg får skater da på. Kjøretøyet. Pang, pang, pang. Pang, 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 pang. Går det an å bruke den her? De fiska, de spæter igjennom. Var ikke det datt det ut? Jeg husker ikke hvor det inne mot det var der, og derfor er vi det sikre. Og så gikk jeg ut fordi, når jeg var på det andre huset der borte, så er det sånn at da har jeg den sånne beten, sånne den table, det blir jo akkurat det sånn som dere der. Og til når du skaper den, og beter sånn på en annen oppa, sånn at jeg må liksom, nei, at jeg må gå igjennom sammen, sånn, jeg fikk en radio andre opp. Jeg skal sikre etter jeg har sett sånn hva den brukes til. Så den der, den her skaper jeg. Ja, det, nå husker jeg. Det er derfor jeg fikk oppdrag. Da kan jeg vise dere hvordan oppdragene er. Det var bare det hvor mange lag har. Som ikke er her inne. Ok. Det var en ting jeg må ha med. Og så bruker vi en av de. Ja. Reparerer den. Ja, hvordan?
det kan bruke. Ja, fordi her tror jeg kan droppe ut i vannet, for det er der jeg finner ham. Kan det bety det da at jeg kan bruke en av de til å ordne noe med de der? Det kan jeg finne ut da. Det var så sikkert vi bort dit. Ok. Jeg vil ikke hette å skape. Er ikke den jeg på? Nei, ikke den jeg på. Så vet jeg ikke hva jeg på, men det er det. Det var bare det jeg kunne bygge på det jeg hadde, om jeg ikke visste hva det var. Ok, siden. What? Da var jeg på det, jeg kjenner på det. Sikk på det her, altså. Jeg ser det ikke var. Du finner del 2. Vi prøver her, bøper. Space! Den her ting heter romstipet sin. Ok, den her må jeg huske å ta med meg inn i romstipet. Jeg tar med alt av verktøy, siden jeg er på kreativ, pluss det egget. Alt av verktøy, alle de her. Nei, for hva jeg vet er hva spørsmålet en robot jeg kan gå med. Og så tenker jeg... Jeg tar med alt av maskiner, og så mange sånne der... ...myker. Men det henger ikke til nå, jeg kan ikke helt fikk det. Den ligger nå. Ikke bare den og lommelykta etter litt. Og den der. Og kniven. Og den siste den der. Nei. Det jeg synes jeg har tøkket opp i den her, at den her ser som en shotgun. Og på Fortnite er jeg en shotgun-mann. Ja, ikke minst, det kan jeg også ta. Så jeg har lyst til å si at jeg spiller Fortnite. Og så tatt jeg ut igjen. Nei, ikke over det. Enter. Jeg bare ligger borte her. Jeg kan ta rur. Jeg kan vise den for, så kan jeg vise den. Kan jeg vise den og komme den? Du skal inn i en hule, da må jeg nødt til å gå ned. Utenfor, men da er det nesten hule. Velkommen aboard, kapten. Jeg vet ikke hva.
i vulkan. Hva faen er det? Da får jeg putte opp andre. Wow! Hva helsker er denne her da? Jeg har hørt noen smell av og til her borte, og så var det en tid. Wow! Hyre det! Hva faen er det der? Stopp! I lovens fiskes navn. Vi skal skanne her og finne ut hva slags. Electromagnetic signatures in the region. Exercise caution when diving deeper. Så hoppet jeg ut, og så måtte det jakte meg. Den drikker laget den aktiv. Integrating new PDA data.
kommer igen. Gull är ju gull vart. Så, jag har fått gjort det, men det var bara det jag ville visa er. Så, ja, då ses vi då på nästa episode. Men nu löper jag bara runt där medan jag pratar. Men det blir ju vattka det också. Så, då vill jag bara säga det.